Vi er ferdig at tåsa om 17 helt av Johannes evangelium, kapittel 9. Tåsa i sørste vik om de 4 heltene, de første 18 versene. Og i kveld, eller i det, så ferdig at tåsa om versene fra vers 9 og resten av kapittelen til vers 2 og 4, Johannes 9. Ta fyrir helten til å være om da Jesus kom fram for Pilatus og ble avhørt av honom, og så gjerne gav han opp at være krossfestan. Og jeg halde jeg skal lykke lese 3 til sørste versene som jeg leser senest, vers 16 til 18 og i kapittel 9. Her står at ta gav Pilatus Jesus opp til torra at være krossfestan. Tar tågen og Jesus visser, og han bär sjølver krossen og fører ut til stedet som kallas skattlastaver av hebraisk om Golgata. Her krossfestet tar han, og sammen vi honom 2 ærer, øyn hver med Jesus og i miene. Og så helter frasøkene fram, og jeg skal lese til neste versene, til neste 4 versene, vers 19 til 22. Her stender såleis. Pilatus har øysen skrivet iveskrift, og sett han av krossen, har skrivet, Jesus ur Nazaret, konkur jødana. Hese iveskrift løses nå nekver av jødenon, tog i stedet her Jesus var krossfester, var nær ved byen, og hon var skriva av hebraiskon, latine og griskon. Ta sett og høvesprester jødana vid Pilatus, skriv ikke konkur jødana, men han sier, jeg konkur jødana. Pilatus var ei, den som skriva i. Pilatus, han hei Eisen skriver iveskrift, løs vidt, og sett henne av krossen, her var skrivet Jesus ur Nazaret, konkur jødana. Det var vanligt ta døven at sett henne iveskrift iver krossen av tøymon brottsmånen, Eisene, som skulle da krossfestast, og her stod ofta et høyte hver der våre og hver der hadde gjørst, vi ser, og den dagen gjør det så Pilatus etter, at han også skriver i en iveskrift i Jesus, og han skriver i dette her, som vi langt har lise, Jesus ur Nazaret, konkur jødana. Hvor Pilatus just nøtte, dette her høyte, kunne vi ikke si vi visste, mulig gjør han da i sinnesmåne, at vekkene synne sinnesrørsel og hentet dagen, hetta at han var ganske vånbråten av seg selv, og helst i øyene innan jødene, i det som tar at du finner han å gjøre, han finner han i det igjen, og strongt over han få Jesus krossfestan, og at han så at enten hei kjent så nødt han å gjøre etter og lette Jesus opp i hendene av tøymon. Mulig har han også hod til at arka jødene og gjøre det fyrstene. Men Pilatus, han har jo alle tøyene sagt, heter flere ferier, jeg finner ånka skilt til honom. Og jeg tykker vi at Pilatus innast inne visste at han dømt av en avsøkan mann til deia. Men hva enn Pilatus hugsa i henda dagen, da han sier til sin ivskrift, så kunne vi si at dette var størst omanfra. Tog at her var just det som var sannløgjen. Jesus ur Nazaret, konkur jødana. Ta fyrra, Jesus ur Nazaret, ta viser okkon og sier okkon at han var et menneske, føtter nere, og mævor som bo i
Nazaret, og han var sånn en timpermann, og kanskje sjølver finnes vi til øysene, og han var øysene konkur jødene. Det sier dere om verlig at det som han verlig var, at han var konkur, og som han øysene sjølver har sagt, og var det øysene nå, med han hekk av krossen. Og han var ikke best konkur jødene, når han var konkur kongene. Spurningen til mer og ter og det kan så være, han konkur og i liv i okkara. Og i vers 20 her står det her, at hese iveskrift løsen og nekvara jødene, til stedet her Jesus var krossvestor var nær ved byen, og hun var skrivet av hebraiskon, latuine og griskon. At Pilatus skriver i hese iveskriftene av trimomalen, det trykker vi sier dere til at Pilatus ville at alt som kommer fram vi, og det kommer nok folk fram vi her, det leser vi i Øren evangelium, de skulle virkelig vite hvor hese mæveren som hekk her og i myene var. Det var mæveren som hei gynnsi i middelen torra, og ikke anna gjørst enn vel. Han gjørst alt vel til årene han gikk her nere. Og i vers 21 står så, ta så du høvesprester jødene vi Pilatus, skriv ikke konkur jødene, men han sier konkur jødene. Sittja, hesar høvesprester, hvordan tar halt til det sørste, bare herrer hese jødene, og øyrenda leiser, tar vil du ikke djeva seg ein tomma, tar våre herrer lyka til det sørste. Og det jo en rævlig hokborder at heva. Og så det at Pilatus værer. Det som skriva i. Og ta han sier det på hendt maten, så kunne vi kanskje huksa at han, som bønt frem og undan, hei vurse som en øttafotler, og ørskymlaver og vøyker løyere. Nå vil du vise sin myndoløyga, og at det var han som hei valgte og gjør det som han ville. Pilatus hei lykka som tidgjene avgjør, som han ikke ville brøyta. Men vi kunne også sutja da at han hatt at han hesa søgnast og løtna, og Jesus døye, vil du vise hese som manne, som han ånga skilt fann tja, og en sørste høyre vi skriva til som han skriva i. Om Pilatus nekran tog blei av godspaten, ta vidar vi ikke, ta stender ångastane skriva. Men hei han vendt seg til Jesus, og by om fyrirkjøving for syna sint, hei han øysen finne henne, og et evigt liv i himmelen. Du tilfær øyn og kvør som kommer til Jesus. Så skal vi lese vers 23 og 24 i kapitlet. Her stendur. Ta i hermennene nå hadde krossfest Jesus, tog tar klei hansara, og byttet teg i 4 parster, øyn til kvann hermannen, somleis kyrstelen. Men kyrstelen hei ongar skeimer, men var voven i øynene fra i erva atlan veien. Ta satt og tar hver vi annan. Let dere ikke skjere hans sunter, men kasta lot om hvor vi skal heva han. For at skriften skulle genge ut, som sier, tar bort og klei mine mittelsøyn, og kasta lot om kyrstel mine. Hetta gjør det nå, hermennene. Det var vanligt vid krossfesting, kjøramverjon, at tar så bort og klæene til brosmånen i mittelsøyn. Og således var eisen gjørst ved Jesus. Vi sier ut fra vers 23 her, at hermennene som hadde krossfest Jesus, tar var 4 i tale, tar bort det i 4 parster, og en til kvann hermannen som det sender.
Og det var heldig at disse klattene parstene som Jesus heier var jo i, det var jo 5 i tale. Det kan ikke skje så visst om så var, og hver det var, men helst var det et høveklæge, og en kappe, og et belte, og sandaler, og så hesten her kyrstelen, som anker skeimer heie, men var voven i øynene fra i erva atlan veien. Og hese her 4 mennene tar finko så hver sin parst, og helst har der øysene kassa lot om hina lotnar hver skulle hava kvann, og så var hese her kyrstelen etter, som tar 5. Og tar kunde ha skår i han sundur, men så søtte der hver vi annan her at lærte jeg okkon ikke skjere han sundur, men kasta lot om hvor jeg skal heva han. Løyte visste hese her romversk og hermennene, henta dagen, at tar finko et bøgnløyes profeti og i Gamla testamentet er genge ut. Det stender jo i denne versen at det gjør det her, som det stender, 4 av skriften skulle genge ut, som sier, ta bort klæge mine middelsøyn og kasta lot om kyrstelmøyn. Salmer 22 og i Gamla testamentet, han har nekt profeti om deia Jesar, med anna byrjar han jo vid årene som Jesus røpte av krossen om. God moin, hvor er stå færen fra mer? Og i vers 19, og i hessen her salmen stendur, klæge moine byta tar middelsøyn, om kyrstelen kastat tar lot. Hette her profeti viser okkom kanskje betre enn neka anna gosse sånn Bibelen at hon öll som hon innblåst av gode. Så skulle vi lesa vers 25-22. Her det sender, vi kross Jesar stod mauer hansara, og syster mauer hansara, Maria, kona Klopas, og Maria Magdalena. Ta inn og Jesus sa mauersøyna og tja henne lærersvøynen han elskar, sier han vi mauersøyna, kvinna, hikk sonertøyen. Så sier han vi lærersvøynen, hikk mauertøyen. Og fra torre stund tok lærersvøyneren henne heim til søyn. Her var 4 kvinner nevntar som stod ved krossen. Det var Maria, mauer Jesus her, og så var det syster mauer Jesus her, altså moster Jesus her, moster hans her, Saloma, kona Zebedeus, og mamma til Jakob og Johannes. Og så var det den her Maria, kona Klopas, som vi ikke vet så nek om. Og så den 4 var det den her Maria Magdalena, som vi også leser om stedene i evangelien. Vi leser med annet såleis om hesa her Maria Magdalena og i Lukas, evangelium kapitel 8. Etter hetta ferreis Jesus omtjakken bojer og bygder og prætikai og kunngjør evangeliet om rydde gods, og hinne 12 i honom. Sommerleis nekra kvinner, og i grøtta var fra Idlon Anton og Sjukon, Maria og i kalleis Magdalena, som tjei idler andar var farne ut ur. Og det stender øysene at hon og hina kvinner tar tant og tøymon, det vil si Jesus og lærersvennen, vi tog som tar 8. Og nå kunne vi så at det kanskje lytsen til 4 okkon, det som hendte her ute av krossen. Her hekk Jesus av krossen, livande, hermenner ångsten tatt vi, kasta lot om klæge hansara, og her har trætt fra øtlun, eller fra omkron av hinon evangelien, folk som spotta av Jesus. Med andre leser vi i Marskos evangelium kapitel 15, er det her, de som gjenko fram vi, spotta av han, risto vi høtte noen og sett og tvoi våret her,
to som bryter nye templet og bygget opp at et 3 mot døven, frelste sjølvan og kom ned av krossen. Og så var det hese kvinner, vi kunne kanskje si, midt i øtlensen råkjen, her stod hese kvinner, til man har vært rævelig til mamma hansara, mamma Jesus her, at han har vært vittne til dette. Vi leser ikke om mannen til han Josef, det tar som mener at han helst vil deier. Vi leser heller ikke om æra skiner som hun fikk, helst har det ikke lagt ui etter, og mulig å flytter akkurat som lærersvennerne. Og særlig mamman, møveren, Maria. Omfram sorgene, storanene, for fremtøyene, hva vi nå er mer. Helst til Jesus være så gaur ved henne, tidser seg av henne, og stå her og hukse om etter. Og kanskje her hun øsne minst akkurat det som gamle Simeon sier til Jesus ble føtter, og han ble båren nyan i tempelet, som vi leser om i Lukas, her i Lukas 2, til han var føtter. Leser du om hentan Simeon, og han taler og profeterer om hentan her, og med annet sier han etter, og venter seg til mammena, Mario, ja, øysene tøyne eknosal skal svørfære i kjøkkenen. Men ta det at de høyre av Jesus sier akkurat. Han leter opp munnen, og i alle skynere pøyno og nei, så leser vi at det stender såleis. Ta Jesus sa møverskyna og tja henne lærersveinen og han elskar sier han ved møverskyna, kvinna, hikk sonertøyen, så sier han ved lærersveinen, hikk møvertøyen, og fra torrestånd tøg lærersveinen henne hjem til søyen. Kanskje som unge ærastene, suttja vi her hjertalega og sinnalega Jesus her, for menneskene. Han hoksa ikke om seg og hese løto. Han omsorgan for i øren, som han alltid henne, og nå kanskje en særstakken hatt for møversøyne sjølvant. Men vi har ikke minne enn 2 døme om hans omsorgan og kærlega for i øren menneskene, øysene med han hekka krossen. Så i bønt etter at han var hongt opp av krossen, så leser vi til øren evangelium, ikke til Johannes, at Jesus han ber for tøymon som nelte han. Fægir for djev tøymon, tøytar vite ikke hva det gjør. Og eisene tar annar ildgjere med å vende seg til hans herre, og sier minst til moin, ta du kommer og rydde tøynon, ta vende hans herre til hans herre. Dette som så kjent, og sier vi han, sannelig jeg sier til her, og i det skal du være vimmer og i paradiset. Og nå det møversøyne som han også sier om. Og vi sier jo i denne versen her at en øyneførner kattler Johannes som skriver i evangeliet seg sjølvan for lærersveineren og Jesus elsker jeg. Alle hiner var rymter, men Johannes hei fyllt honom alle veien ut til krossen. Og han lært Jesus i møversøyne opp i hendene, og Johannes, han var vidt av samme løyen, så det stender jo at fra torrestund til lærersveineren henne hjem til sin kjøls. Så igjen stender det i vers 28, så gjerne vet jeg at Jesus visste at nå var alt fullgjørst. Før skriften skulle genge ut, sier han etiste. Så gjerne vet jeg at Jesus visste. Jesus visste at alt var fullgjørst. Han visste alt, og han har alla tøyna vite alt. Først den øyneste lytla smalot, all profeti om han som skulle genge ut og som var gingen ut. Han hei temarhalt av øtlån.
Han visste at langt ta, og hese løto var Satan sikraver, og deien var øysen sikraver. Det var best et løyde profeti som var etter at genge ut av Jesus døye. Og til tjekke øysen ut, ta i Jesus sier, som det stender her, tiste. Tog at vi leser, og i en øren salme, vi nevnte salm 22, Janne, salme 93, som øysen allers profeti om det som hendte ved Jesus, at det stender i salm 93 og vers 22 er det her, tar gau mer gall, og tar evatistor, gau tar mer etik a drekka. Her tver imiske hendingar, tar det gau noen gall, og tar det gau noen etik, og vi skulle ikke blanda det sammen. Det stender i Matteus evangeliet kapitel 22 er det her, at tar det kom til steg som kallas Golgata, til skattlastavur, og det var faktisk åren han ble hongt på krossen. Ta gau der hun vina drekka blanda vid gall. Men da han smakka av det, ta vildi han ikke drekka. Hvor vildi han ikke drekka er det her, som drar gau honom? Jo, det var helst tog at det for at minka pyno hansara, og det vildi han ikke. Og ta Jesus så sier det her, henda dagen, tiste. Kunne vi også huksa om det at han hatt, at han som skapte vattnet, han tiste hesa løtene, fyri okkon, og fyri at vi at trykva av han, omkant vi skulle loja antall i en tosta. Vi minnast kanskje det som stendur i Johannes evangeliet kapitel 4, vers 14, her Jesus sier at han og drekker av vatten og gjev i honom, skal ikke tista og i atler æver, når vattnet og gjev i honom, skal være ui honom kjelta av vattnet som springer opp til ævet liv. Og så leser vi her i vers 29 og i Johannes 19, at her stod uilagt fullt av edike, tar sett ut av svamp fullan av edike og isopslegg, og hilde han et munn i hansara. Her gikk så 17 helt av Salmen 22 ut. Og ta i vatistor, gau tar mer etik at drekka. Og så leser vi det vers 30 i Johannes 19. Ta Jesus hei finnje etikken, sier han, det fullgjørst. Så bakte han høtte og gav opp andan. Vi kunne kanskje spørre, hvordan døye Jesus? Blødde han ut? Nei. Tog en lytla løte søttene, ta han vær deier, ta, som vi da skal komme til, ta stakk en hermever han i syna, og ta rann blåi ut. Nei, Jesus døye, tog han sjálfur vildi dødja. Han gav løysut. Tøymen, som han tås om så ofta, og som Johannes nevner fløyer for, løtan, hon var kommen. Og så røpte Jesus siersråpe av Golgata, det fullgjørst, som størsta siersråp, og i nekrande sagt, og så øsne fra en dødjande, bløvande manne. Og så leser vi, og i hesson versen, så bøkte han høtte og gav opp andan. Sjølvilligur bøkte han høtte, av seg sjølvun gav han andan opp. Han gav seg i deian, ungen drep Jesus, når han gav sjølvur løvsutt. Så skulle vi lese vers 31 til 33, her det sendes såleis. Vi til at det var tidrøyngar der, bau gjøtane Pilatus om at bøynene i tøymon skulle være bråten, og likamene tidsi nyer, så tar skulle ikke være hengande av krossen om sabbaten,
Til hesen sabbator var staurur. Hermennene kom så og brot og bøynene fyrst i øren, som krossfester var sammen vid honom, og så gjerne og i hinon. Men da det kom til Jesus og så at han var langt og deier, brot og der ikke bøynene og i honom. Det som stendt her er at vite at det var tilrøyngar dæver, hessen tilrøyngar dæveren, det var dagen 4, den store sabbaten, leierdagen av påsken, altså var det frutja det. Og ta kom der, og tar brot og bøynene, så tar til dødja sjødar, da måtte ikke henge her en sabbat. Og der kom så, og så brot og der, som det stendur, bøynene utdøm. Og dette var et utrolig rævlig hikkel av en sånn jøton, som rønte å halda lovene, samtidig som der var i ferd ved å drepe en mann som ungen skilt fanns da. Her var at bråta bøynene, og bøynene var bråten, det var en rævlig hottor at få mennesker at dødje på som hengt under krosset. Tar knust og bøynene i utdømmen, så tar skulle dødje sjødere. Men som vi leser, tar det kom til Jesus, og så at han var langt og deier, brodet der ikke bøynene i hånden. Spørningen er så, hvor var Jesus langt og deier? Han var sterskere, mævur. Han var helst sterskere enn disse ildgjære mennene som hinker her. Han har i livet et rønt og godt og syndafrukt liv. Var han verre vivfjæren enn hiner, til å lese av et annet om, og det er helst øyne avhoksande. Vanligt var at de som ble krossfest, de kunne henge opp til 2-3 dager av det døye. Hvor var Jesus lang og deier? Og Pilatus, han undreis øysene i vet at han var deier. Det forteller Marskos og i Marskos 15:44, her det stendur, ta undreis Pilatus at han lang skulle være deier. Han frakte jo med til at Jesus lang var deier. Jo, jeg visste noen løte i at det var tog at Jesus gjør det av at dødja, ta han døye. Tøymen var kommet. Men så leser vi det her som jeg nevnte i Jane, vers 4-3. Men øyne av Hermannen stakk han i søyene vi spjøte, og vi tar sammen rann ut blå og vatten. Det ser ut som at hesten her hermeveren, han ville være helt viser i at Jesus var deier. Og så leser vi vers 35 her det stender, «Tann hever sett her, hever vittnat her, og vittnesbord hans er sannor. Han vet at han sier sagt, for at øysen tid skulle trykva.» Mitt i øtlen frasaktene til Johannes, så kunne vi si at han kommer liksom via en vittnesbord, sjølvor, personlig vittnesbord. Da han sier tann og hever skjæte, så han ikke ivast i at han mener vi seg sjølvan, Johannes. Han var her, han skriver i evangeliet. Og her var kanskje en trus år var gynnsjen, så det hendte, så myntest han til som var det år, kunne vi si. Og gjør okkur nekvar småloter uttøy som hendte. Og ta han så, just her kommer vi hesten her vittnesboren og visser okkur at han er sannor, som han sier i sin versen så det, som han sier, for jeg vet, som lesa og høyra og i det, vi skulle trykva, for at øysen tid skulle trykva. Johannes var her, han sa alt. Han sa alt som hendte. Da hermen stakk han og søyene, han sa prekvi at Jesus verlig døye tann dagen og let sitt blå renna for okkara skuld
Og til øysene Johannes som skriver i hettar, og i de første brevene som han skriver, 3 brev, og de første brevene som han skriver i, blå Jesus soner hans rensar okkon fra atlare synd. Og han skriver til i Johannes evangelium, som han sier da, 4 av vi skulle trykva. Jeg har tro hæsson, jeg tror du langt som lydel smadronger, jeg har takka Jesus for at han frelser meg. Hans blå til rensar fra atlare synd. Spørningen hvordan det vi her som høyrer i det. Så leser vi i vers 36 og 33. At her, tog hetta hente, det som var hent på en frem og undan sjånade, 4 av skriften skulle genge ut, ikke bøyn, og i honom skal være bråte. Og oppattor sier Anna skriftår, de skulle vente egenen mot i honom, som de har stundje og i kjøkkenen. Her sier så Johannes okkom fra 2 støven i Gamla testamentet som gynge ut og i hese løto ta Jesus vær deir. Ta fyrra til tidsi ur Mosebok. Her stendur om påskalampe. Ta påskalampe som Israelsfolk eller de skulle færa ut ur Egyptalandet. Til en langere så var i Mosebok kapittel 12. Det skal ikke komme inn nå. Jeg skal bare lese 8 vers. Vers 46 i Mosebok 12. Her stendur det skal være eti i øynene og samme huset, ikke av kjøttene må være båret ut ur husene. Og så stender det der, og tid må ikke bøyen bråta utøy. Og Jesus, som vi leser om for alle veien i kjøkkene skriften han var til sanna påskalampe. Og hit, det ur John profete, Zacharias, kapittel 12, vers 20, hva det sender, men iver hus Davids og iver teg som i Jerusalem byggva skal i hettle ut nøye andan og bøner andan. Så stender det her, teg skulle vente egenen imot i hånden som teg heva stundje og i kjøkkenen. Så vi sier til at skriften gonger ut, og det som stender i henne til passar. Så skal jeg lese vers 38 og 39, resten av sin kapittel, han om til at Jesus var gjeravur. Jeg leser først vers 38 og 39. Her det stendur. Etter hetta be Josef ur Arimathea, som var lærersvann i Jesus tog løgnelige av øtta for jødenen, Pilatus løyve at teka lika om Jesus Og Pilatus gav noe løyve til det, han kom ta og tok nyer lika om Jesus Øysene Nicodemus kom, han som først og fyrir var kommet til Jesus og nått. Han har viser blanding av myrra og aloe, 100 pund. Etter hetta ber Josef ur Arimathea. Vi har ikke hørt om Josef ur Arimathea fyrr. Og vi hører omgående etter om han. Det stender best om Josef ur Arimathea i samband vi hesa hentingene. Ta tog og Jesus nere av krossen og gjøre av han. Men alle 4 evangelistene nevner han. Jeg skal best lykke sipa til det. Og det som sagt best i samband med hesa hendingene. Matteus, han sier at han var ryker, at han var våren lærersvann i Jesus Og så stender eisene til Matteus at han leier Jesus i grøv syna, som han har lagt i høgga inn i kletten. Markus, han sier at hesen Josef, han var en avhilden råherre. Og det vil si at han satt i ranon som var 70 mans. Og Markus sier også at han også selv vanta i rujtjegods, hesen her, Josef.
Och så säger Markus också något annat om han tittar att det sen så är att han tog emot Oise och för till Pilatus att be om lika med Jesus här. Och Lukas, han fortäller oss att Josef var råherre och att han var en gåvor och rättvise medvor och att han har inte samtyckt och i rage och värste torra. Alltså heter det att döma Jesus till dig. Och Johannes säger också så här att han var lärersvan Jesus här, tog lögneliga av ötta för jöden. Det här om att ha ötta för jöden, nämner Johannes ösen i ärastane. Han säger i kapitel 12, vers 2-4, tog var människor som tror av Jesus, ösen av råherren, men tar känt oss inte vitta, tog där ötta oss fariseerna och ville släppa fra av våra korter ur synagogene. Det kan kanske vara lagt till oss att döma hesa män och i hesa förn Josef ur Arimatea för inte att visa att han var en lärersvan Jesus. Men vi såg att alla 4 evangelisterna gav honom en gåvan vittnesbord. Och vi kan säga glädjast om att han hämtade dagen tog en avgör. Markus säger ju, som jag nämnde, att han tog mot Oise. Och det kan vara i det en tala till åkare och en okan till människor som möjliga liva och en avvisen manna ötta att evangelierna och i hesum fören inte komma med någon dömande utsagnon om Josef. Men samtidigt så visar att han tog en dag mot Oise och visste hvem han tror jag. Men vi ser ju som Lukas säger till att han är inte ätkvött i ranen om att Jesus skulle vara tidsen av döven. Och så det Nicodemus, det står vers 93, och eisen Nicodemus kom, han som först och fyrre var kommet til Jesu natt, han hei visar blanding av myrra, aloe og en 100 pund. Vi kjenner Nicodemus inte bättre, søvn om Nicodemus fra Johannes evangelium kapitel 3, där han kom til Jesus av natt, og vi kjenner særlig vel det som Jesus sier mitt andre Johannes 3:16. Men vi leser øyne i øyne fra 3 om Nicodemus og i Johannes evangelium. Og det i kapitel 6, her han verger Jesus, ta i farserende akere han. Men det som er ved Nicodemus, som ikke er ved Josef. Josef er nevnt i øyne, jeg ukjente Josef er nevnt i øyne 4 evangelien, men det er best Johannes som nevner Nicodemus. Alle disse trutje hendringene, begge tar han kom til Jesus, Johannes 3, og tar han var til Jesus, Johannes 6, og så her. Og han kom ved øynere ometelige større gav hendt deg. Det var en blanding av myrra og aloe, og 100 pund. At her er våre engande orster som døysen stentor, i versen 18. Det var ekvelige virusmykje, det enga jeg og metallige vel. Det viser øysen til at det var sere dorst, og det viser at Nicodemus øysen var en ryke maver. Det var øyelig stor mångt til å komme vi, 100 pund. Øysen viser til jo en viring og karløyga til Jesus. Og han ville, om han kanskje helt, at det var helt sant å komme, og gjøre det her, så ville han vise hva en tøtning Jesus har haft i løyvesynen. Så leser vi i vers 4-22. Tar tog oss og lika med Jesus her, sveipa av til i løynklæge, vi hinner enkant i orsten, så løy som sier ikke gjøt noen vi gjør for. Av stenen her som han var krossfester, var orstagærer, og i orstagæren var nødgrøv, som enn ønsken hei vært lagt røy.
Her løtte tar nu Jesus, av tog at det var tilrøyngar der over jødene. Tog grøven var nær vi. Ta et løtte Jesus og i grøven at jeg har sånn ryka Josef som stender i øynene av evangelien, at han var ryker. Ta Jack enn et profeti ut om Jesus. Og det fra Esaias 3,5 som alle sammen om hin om Messias, hin lojande Messias. Og her sender det vers 19. Tar atle av hon grøv mittlun hin godleiso. Men tja einon rykon var han og deianon. Tog han hei ongan ørat gjørst, og svik var ikkje ui munni hansara. Jesus var deigur, og han var gjerraur. Vi vet ikkje hver kjensler Hesebair måtte heva, ta det løtte han nere i grøvene, eller i grøvene, og ikke stender om det. Vi kunne kanskje spyrja, måtte ta heva hørt at Jesus hei sagt at han skulle rysa opp etter 3 dagen. Måtte ta heva en av vevn, eller hvordan måtte det være ved tøymon. Vita, og vi fer at høyra neste fer, i kapitel 20, at Jesus røys opp etter. Vi heva ta vevn, og vi kunne trykva av en livande frelsere, og det opplevde og ikke at Iva stod i beie Josef og Nicodemus øysene. Vi skulle be sammen. Gå i feir, vi takkar deg for nøye tøyna og karlaga tøyn til okkara. Takk for året høyt. Takk for at du ville fære så tungkolai og det Golgata kross for okkom. Takk for at du døy her ute. Takk for at du røpte til fullgjørst. Takk for at vi skulle ikke gjøre for at du har frelst annet enn å komme til tøyen og takke med deg så gav og takke til her. For jeg vil plutselig takke deg for at for din karløyga, din omsorgen, øysen som du visste her ute i Golgata krosset, til du sies i årene, og øysen vendet til mørtøyene til dagen. Det viser dere tøyne omsorgen for menneskene for. Vi prøver å takke deg for det. Og lett dere tøyne henter, bide for hver øynstøkken som har hørt det. Halt en hånd over hver øynstøkken, og om noen for som skiller henne båtskap, så ber vi om at du måtte åpenbære en slik hånd. Fyre hånden for eller henne, at du er øysen deier for deg, for alt for. Vi takker og priser til her, til navnet. Amen. Så færer vi det der, øysen er at Sintjøn sang til endan, og jeg halte vi skulle synge nummer 122. 122 i bøkene. Hegg fjølten til Golgata gongur.
Histe og hugsa tannbøyna. Histe og hugsa te. Og jeg hetta elskande hjärsta. Tist etter sjalen og det. Han glömde sig själv.